Universitetet i Tromsø, det er det største og viktigste distriktsutbyggingstiltak i Norge i noensinne, etter min mening. Og det er veldig artig å ha fått være med, og det er veldig artig også nå komme på til universitetet liksom, og se liksom hva som er der, og ikke minst sykehuset der, så, og den fantastiske kompetansen som er utviklet ved sykehuset her, det er ganske imponerende.